Hei, dette er Hanna, og i dag så skal jeg snakke om Vietnamkrigen som varte fra 1957 til 1975. Så etter den første Indokina-krigen så ble det franske kolonistyret avviklet gjennom en avtale som ble inngått mellom Frankrike og Ho Chi Minh i 1950. 54. Og da ble Vietnam delt inn i to ulike geografiske områder, nemlig Sør- og Nord-Vietnam. I nord så var det Ho Chi Minh og kommunister som hadde makten, mens i sør så var det Ngo Dinh Diem som hadde makten da, med ikke-kommunistiske grupperinger. Selv om det skulle avholdes demokratiske valg i både Nord- og Sør-Vietnam i henhold til avtalen i 1954, så ble ikke dette gjennomført, og i stedet så brøt det ut interne konflikter i Vietnam. Kommunister i Sør-Vietnam begynte nemlig et opprør, særlig geriljaen Viet Cong ga motstand til det sør-vietnamesiske styret, eller regimet. Stormaktene de fikk jo interesse for denne konflikten i Vietnam. USA de sendte jo et begrenset antall militære rådgivere til regimet i sør i 1961, og fra midten av 1960-tallet så steg jo dette tallet med soldater drastisk da. Det var faktisk over en halv million soldater som ble sendt til Vietnam av USAs daværende president, London B. Johnson. Sør-Vietnam de fikk primært militær bistand fra USA, men også Sør-Korea, Australia og andre land støttet Sør-Vietnam. Mens Nord-Vietnam fikk da støtte fra de kommunistiske styresmaktene, nemlig Kina og Sovjetunionen. Ho Chi Minh han brukte en taktikk som gikk ut på at geriljasoldater skjulte seg i jungelen og angrep fienden etter at de hadde fått informasjon om hvor fienden befant seg fra bønder. Amerikanerne de brukte derfor kjemiske våpen som fjernet all vegetasjon i landet og i landskapet, da, i tillegg til bombing. Og deriblant ble napalmbomber, altså brannbomber, brukt mot sivilbefolkningen. Amerikanerne hadde også bakkekrig mot nord. På tross av massiv bruk av bomber, så klarte ikke Sør-Vietnam med USA å nedkjempe kommunistene i frigjøringsfronten FNL og Nord-Vietnam. Og kommunistene sin kampmoral det ble derimot styrket etter den intense bombingen fra USA sin side. I 1969 så ble det innledet fredsforhandlinger i Paris mellom de ulike partene. Det var først i 1973 som man fikk en fredsavtale om våpenhvile og amerikansk tilbaketrekning. Det endte jo med at kommunistene i nord vant krigen når de annekterte Sør-Vietnam i 1975. Så da ble hele Vietnam samlet til en kommunistisk ettpartistat. Og i kjølvannet krigen så startet kommunistene en forfølgelse og undertrykkelse av alle støttere av regimet som var i sør, i tillegg til at de brukte represalier mot dem. I tillegg så ble mange mennesker drevet på flukt. Og etter at Vietnam falt i kommunismens hender, så fulgte jo også andre nærliggende land som Kambodsja med samme år. Det var først i 1990-årene som Vietnam åpnet
se opp for resten av verden. Og sett i ettertid så var jo Vietnamkrigen en veldig blodig krig, der flere millioner mennesker døde av krigshandlingene. Og det er også den krigen med det tyngste bombardementet i verdenshistorien, med sine 7,6 millioner tonn bomber. USA, de tapte krigen, men de mistet også en generasjon i det amerikanske samfunnet, og de klarte ikke å hindre spredningen av kommunismen. Så årsaker til krigen. Den utløsende årsak til Vietnamkrigen, det var jo at nordvietnamesiske soldater invaderer Sør-Vietnam og bryter denne delingen av Vietnam. En grunnleggende årsak, det er dominoteorien til USA. Amerikanerne, de fryktet nemlig at et kommunistisk Vietnam ville kunne sette i gang kjedereaksjoner i nabolandene, og at de andre landene også ville bli kommunistiske. Så målet til USA var da å demme opp for kommunisme og sovjetisk innflytelse. Og dette var hovedårsaken til at USA valgte å støtte Sør-Vietnam. En annen grunnleggende årsak, det er den kalde krigen som foregikk fra 1945 til 1989 eller 1991 mellom Sovjetunionen og USA. Sovjetunionen og USA, de var rivaler, og de ønsket å utbre sin ideologi, makt og herredømme i verden. De sto et motsetningsforhold til hverandre, og de deltok derfor på hver sin side av Vietnamkrigen og andre konflikter under den kalde krigen. Så kjennetegn til krigen. Vietnamkrigen, det var jo en krig som foregikk fra 1957 til 1975 mellom to vietnamesiske partier, statene Nord- og Sør-Vietnam, og Sovjetunionen med Kina og USA. Opprinnelig så startet krigen med et opprør i Sør-Vietnam, men det utviklet seg til en varm væpnet krig mellom Nord- og Sør-Vietnam. Krigen, den handlet primært om en ideologisk konflikt, der Nord-Vietnam kjempet for kommunismen og Sør-Vietnam for kapitalismen og andre vestlige verdier som demokrati. I tillegg så følger det med et politisk perspektiv om hvordan Vietnam skal styres rent politisk, og en territoriell konflikt om kontrollen av landområdet. Først så skal vi se det litt fra et amerikansk perspektiv med kombinasjon av et internasjonalt. Fordi det gjorde jo et voldsomt inntrykk i resten av verden da, når sivilbefolkningen i Vietnam ble såpass kraftig rammet i denne krigen. Og Vietnamkrigen, det preget det globale nyhetsbildet sterkt i perioden som det foregikk. Gjennom massemediene så ble alle raskt informert om hva som foregikk i Vietnam og hva som skjedde der. Og folk flest, de fordømte sin rolle i krigen. Og den massive bruken av bomber og annet våpen på sivilbefolkningen da. Den folkelige støtten for Vietnamkrigen, den forsvant derfor. Og i USA så vokste opp en generasjon med ungdommer og unge voksne med nye holdninger og verdier som en motreaksjon av Vietnamkrigen og USA sin rolle i den. Og de ble kalt 68-generasjon. Da oppstod antikrigsbevegelser og antiautoritære ungdomsopprørsgrupper, deriblant Flower Power og hippiebevegelsen da, som demonstrerte mot Vietnamkrigen.
Og disse gruppene, de ønsket jo mer rettferdighet og frihet, i tillegg til at de tok avstand fra det etablerte samfunnet, og de prøvde å løsrive seg fra konvensjonelle normer og plikter. Amerikanske Vietnam-veteraner, de demonstrerte også mot USA sin involvering i krigen. Lyndon B. Johnson, han stilte ikke til gjenvalg på grunn av Vietnamkrigen, og Richard Nixon, han ble president i 1968 etter Johnson. Og selv om USA er verdens største militære stormakt, så tapte USA krigen, og det var jo et nederlag for USA, og kanskje til og med nasjonal ydmykelse. Ja, dette var jo fordi at USA, de klarte ikke å forhindre at kommunismen fikk rotfeste i Vietnam og andre nærliggende land. Og så møtte jo motstand fra det internasjonale og amerikanske samfunnet da. Og gjennom 1980-1990-årene så var det en del debatter om Vietnamkrigen og USA sin rolle i den, og på en måte lærdommene da, som man kunne hente fra krigen. Så er det fra et visst vietnamesisk perspektiv. Vietnamkrigen førte jo til at veldig mange vietnamesere de mistet noen av sine kjære, og det førte til at familier ble splittet og sto mot hverandre da. Når de sto på hver sin side av krigen. I tillegg så flyktet jo mange fra Vietnam etter krigens slutt. Hele 2,5 millioner vietnamesere de bor i andre land enn Vietnam i dag. Og det var først i 1986 man fikk nye reformer som gjorde det mulig at sør- og nordvietnamesere kunne knytte bånd og på en måte legge striden bak seg. I motsetning til USA så har jo aldri Vietnam tatt en offentlig åpen debatt om Vietnamkrigen og lærdommene fra den da. Nordvietnamesere og kommunister som vant denne krigen, de var nok ganske stolte over å ha slått verdens største militærmakt. Men likevel så vil jo ikke sårene lege når den vietnamesiske befolkningen på en måte ikke har tatt et nasjonalt oppgjør da, og har diskutert det i det offentlige rom. Krigen, det er jo tross alt den aller mest blodige krigen, og som har mest bruk av våpen og bomber da, gjennom tidene. Så det har satt dype spor i befolkningen, og krigen den utgjør faktisk enda et traume for den vietnamesiske befolkningen. Så skal vi se det fra et sovjetisk perspektiv. På grunn av at Nord-Vietnam og dermed også dets allierte, Sovjetunionen, kom seirende ut av Vietnamkrigen, så er jo Sovjetunionen ganske fornøyd og muligens stolte over seieren. De fikk jo økt sin ideologiske innflytelse og makt gjennom at Vietnam ble kommunistisk. Og i kjølvannet av Vietnamkrigen så fikk jo faktisk kommunismen enda større oppslutning i omkringliggende land rundt Vietnam. Men også i vestlige land oppstod det litt kommunistiske tendenser da. Det oppstod kommunistiske terrororganisasjoner. Så fra et sovjetisk perspektiv så vant man faktisk ikke bare Vietnamkrigen, men vant også ideologisk støtte og mer makt globalt. Så dette var det jeg hadde for i dag, og dette er kildene jeg brukt. Tusen takk for at du hørte på, og takk for meg.